Ja, det stod plutselig filmen da, så du ville jo bli lovlig igjen. Så de ble bare ugyldig igjen. Ja. Så hvis han skal bli lovlig igjen, så får han bort. Så får han bort, ja, for de årene han ikke har hatt EU-kontroller på. Ja, det har han i hvert fall ikke råd til. Nei, i hvert fall ikke. Så det er litt synd at her er det egentlig ganske fint. Det får vi ikke sett noen ting til nå. Det er ganske fin av natur akkurat her. Dette området, det er litt av utkanten av naturparken og Frank. Hvor vi godt kunne tatt en tur en dag, altså. Skal vi stoppe her en plass og sove da? Nei. Så er det mot tidlig? Nei, det er vel litt så. Inni her? Nei, du har ikke inni noe. Nei, jeg vet ikke om det er noen plass å stoppe her. Det blir omtrent som å stoppe på Møy hvis du er på vei til Stavanger. Det har jeg faktisk gjort en gang. Jeg var så trøtt at jeg klarte det ikke mer, men bare nødt for å stoppe på Møy. Men jeg skal ikke akkurat si at jeg var helt fornøyd til å stoppe på Møy. Nei, han så nok stoppet på Vike, så han klarte ikke mer. Nei, jeg klarer ikke mer, så klarer jeg ikke mer, men det er litt sånn... Det er faktisk ikke det du har mest lyst til å stoppe, hverken på Møy eller Vike, så... Jævla bratt her. Ja, det går litt oppover her. Merker du til og med på trykk i øynene?